Da verdens ledere troppet opp for klimatoppmøtet i Katowice, var det en svensk jente som stjal all oppmerksomheten. 16 år gamle Greta Thunberg begynte i fjor høst det hun kaller en skolestreik for klima. Hennes budskap var at hvorfor skal jeg investere i fremtiden når dere voksne ikke gjør det? Og Greta har ikke gitt opp. Det færreste som skulker skolen gjør det og drar på klimatoppmøtet i Katowice. Og senere i Davos, Greta taler verdens ledere midt imot, fordi hun har tro på fremtiden, og fordi hun har en drøm om hvordan den kan bli. Innen 2050 skal Norge bli et lavutslippssamfunn. Det er de aller fleste av oss enige om. Men har vi mistet troa på at det kan skje? Har vi mistet troa? For ganske nøyaktig ett år siden så sto jeg her og representerte resultatene fra en undersøkelse vi hadde gjort i den norske befolkningen. Den viste at de aller fleste var enige i målene om å kutte Norges utslipp med 80% frem til 2050. Det var oppløftende tall for politikerne, og for oss, og for dere i salen. Det som ikke var like positivt, var at mindre enn en tredjedel av Norges befolkning faktisk ville nå klimamålene. Ola og Kari Nordmann så viktigheten av å ha mål, men hadde på følelsen av at vi ikke greide å få det til. Vi har stilt de samme spørsmålene på nytt. Det er fortsatt et overveiende flertall som stiller seg bak klimamålene, men det har gått litt ned. Og der 30% hadde troa for ett år siden, så er det i 2019 falt det under 25%. Det er alt annet enn oppløftende. Gapet har vokst. Vi er fortsatt sterk i viljen, men vi har blitt svakere i troa. Hvorfor er det sånn? I fjor høst kom FNs klimapanel sin rapport om en mye omtalt rapport som viser hvor stor forskjellen er selv mellom 1,5 grad og 2 graders global oppvarming. Tørken i fjor sommer og flommene i høst har gjort at de har kommet nær oss, og vi føler en snev av frykt for at det kanskje sånn fremtiden skal være. Allikevel så trenger vi ikke å se langt utenfor våre egne landegrenser, for vi ser at andre utfordringer enn klima oppleves mer påtrengende. Andre former for risiko oppleves sterkere, tydeligere og mer umiddelbar. Det er all mulig grunn til å tvile på om det er tilstrekkelig antall statsledere ute i verden har klimautfordringene lengst frem i panna. Land som USA, Brasil, Tyskland, Frankrike og England har så grunnleggende utfordringer i sine samfunn at det ikke blir stor nok oppmerksomhet på det langsiktige arbeidet med å redusere klimagassutslipp. Hvis en ser den globale utfordringen og usikkerheten, sannsynligheten og konsekvensen med ikke å nå 1,5 grad, opp mot et stadig kortere tidsfrist, er det klart at det påvirker også det norske befolkningstro på egne mål. Den globale forpliktelsen og ambisjonen kan til og med skape motløshet helt utenfor rekkevidde. Hvis en for stor andel av oss mister troen på at vi når målene, kan det resultere i passivitet og handlingslammelse. Norge er tross alt et lite land. Hva betyr det egentlig hva vi gjør? I den store politikken og i vårt samspill med andre land er det viktig å ha langsiktige og ambisiøse mål.
Men det er også viktig at de målene vi forholder oss til i vår hverdag, mål vi kan selv ha tro på, og vi kan påvirke utfallet av. Det som har fått benevnelsen 1,5-grader eller 2-graders målet, er strengt tatt ikke et mål, men et øvre tak på hva vi skal begrense oss til, av frykt for de konsekvensene vi står overfor hvis vi feiler. Frykt har siden tidenes morgen vært en særdeles viktig egenskap for oss mennesker i møte med umiddelbare farer. Men som motiverende og inspirerende kraft i arbeidet med utfordringer og muligheter som strekker seg over flere tiår, er jeg ganske sikker på at frykten er mindre egnet. Hvis du som bedriftsleder, eller prosjektleder, eller privatperson for den del, virkelig tar 1,5-graders frykten innover deg, og lar det ta overhånd i hverdagen, er det eneste du oppnår, er sannsynligvis å miste nattesøvn. Du har selvfølgelig ansvaret for din egen livsførsel, for din egen bedrift sin påvirkning på omgivelsene, men har også ansvaret for å se handlingsrommet, en forpliktelse, vil jeg si, til å utforske de mulighetene som omstillingen gir for deg og din bedrift. Det er en vesentlig forskjell på en frykt og en drøm. Vi mennesker blir mer motivert av det positive vi selv ønsker å oppnå, enn frykten for negative konsekvenser. Derfor er det klokere å etablere den store drømmen, den store oppsiden, ved å bygge lavutslippssamfunnet. Et samfunn som ikke bare har lave utslipp, men som også er et samfunn som bringer nye muligheter. Vi vil jo helst ende opp med et samfunn vi liker å bo i, og da spiller verdiskapingen en vesentlig rolle. Men også lavutslippssamfunnet kan være så mangt, og det er mange veier dit. Og kanskje er det utfordringen nettopp at når vi og andre snakker om det visjonære fremtidssamfunnet, så er vi for lite konkret. Vi vet rett og slett ikke hva det neste steget vi skal ta. Se for deg at din store drøm hadde vært å ta en olympisk gullmedalje. Kanskje allerede en gang før du hadde bestemt deg hvilken øvelse du skal konkurrere i, er det drømmen om OL-gull som står i hodet på deg når du våkner om morgenen. Det er det som motiverer deg. Ikke frykten for å tape, men drømmen om å vinne. Likevel kan du ikke bare ha det store målet for øyet. Det er høyt opp og langt frem. Du er nødt til å sette deg ned. Ta noen djerve valg. Og se på hva som er de riktige stegene frem. Og så ta steg for steg, dag for dag. Veien til å bli olympisk mester går via grundige og lange forberedelser, utallige timer, mange feil, mye læring, blod, svette og tårer, kretsmesterskap og Norgesmesterskap. Men hva med lavutslippssamfunnet? Hva er veien dit? Hvilke djerve valg skal vi ta? Debatten om Norges rolle er ofte preget av at alt skal løses av oss og hos oss. Vi anerkjenner ønsket om å ta tak i alt, stort og smått. Og vi anerkjenner ønsket om å rydde opp i det gamle. Men det ligger også en mulig risiko i det. Hvis all vår oppmerksomhet blir spredt utover og preges av kortsiktighet, kan vi miste de mulighetene vi har for å danne grunnlaget for ny vekst og velstand. Vi må våge å prioritere. Vi må gi rom for stor risiko, langsiktighet. Vi må inspirere til hardt arbeid og utholdenhet. Ja, vi skal gjøre det som er nødvendig, men vi må også gjøre det som er riktig. Vi må løfte frem noen store satsinger, eller missions, som vi kaller det. Utgiftsfri industri er en slik satsing.
Industrien har gjort et imponerende stykke arbeid for å redusere energibruken og øke effektiviteten. Industrien har alltid representert en bærebjelke i vårt samfunn med viktige og et stort antall arbeidsplasser med vekst og velstand. Men fortsatt representerer industrien et store utslipp. Og det ikke uten videre gitt at mangfoldet og bredden av industrivirksomheter overlever i det forventninger som stilles i lavutslippssamfunnet. Dagens produksjonsprosesser kan effektiviseres med kjent og moden teknologi, men det allikevel ikke helt tilstrekkelig. Det rett og slett fysiske og kjemiske begrensninger som ikke gjør det mulig å komme helt i mål. Helt nye kjerneprosesser må på plass for å fjerne utslippene og samtidig opprettholde konkurranseevnen inn i lavutslippssamfunnet. Av om lag 40% av utslippene i norsk industri fjernes bare ved langsiktige og ambisiøs teknologiutvikling. En utvikling som må starte nå skal vi lykkes. Vi har kompetanse og struktur og kultur i Norge, men foreløpig ser vi for få av de virkelig banebrytende, nødvendige initiativene som skal ta industrien inn i lavutslippssamfunnet. Men ett av dem er Rockwool. Og rett før jul så annonserte Rockwool at de skulle gjøre steinullfabrikken i Moss til et globalt forbilde. Med i overkant av 100 millioner i støtte fra oss, så skal verdens største steinullprodusent ta i bruk ny smelteovnsteknologi som vil redusere dagens utslipp med 80%. 80%! De tar i bruk elektrisitet i stedet for koks i sin prosess. Pilotprosjektet i Moss tilfører konsernet praktisk erfaring med teknologien og kan bidra til betydelig utslippskutt også når de sprer den teknologien i fabrikker de eier rundt omkring i verden. Mer av det her. Enova har definert industrien som en av våre viktigste satsinger og har til hensikt å støtte og oppmuntre til en utvikling som ikke bare skal levere på fremtidens krav, men også være lønnsom på hvert steg videre. En annen satsing for Norge bør være utslippsfri transport. Transporten leverer tjenester til industrien og til samfunnet for øvrig. Samtidig utgjør transporten en stor andel av våre utslipp, og det utenfor kvoteplikten, så her er selve nøkkelen til at vi også kan nå våre internasjonale forpliktelser. Hvis vi ikke foretar oss noen ting, så vil utslippene øke i lys av økt transportomfang. Vi har særskilt utfordringer på grunn av vår topografi, vår utstrekning og vårt klima. Men det gir også store muligheter. Og i den sammenhengen er det klokt å skille mellom land og sjø. På landtransport har vi ikke egen leverandørindustri, men en svært viktig rolle som en krevende kunde. Med spesiell mulighet til å legge til rette for teknologiutvikling og utprøving. Spesielt er mye ugjort i næringstransport og tyngre kjøretøy og anleggsmaskiner. Vi skal sørge for en velfungerende og konkurransedyktig infrastruktur, og at det etableres i balanse med at tilbudet av kjøretøy, og at det ikke begrenser spredningen. Vi kan lære mye av oss selv, av Norges arbeid med elektrifisering av personbilmarkedet. På mange måter er Norge et fullskala laboratorium til inspirasjon og til glede for leverandører av kjøretøy, og et eksempel på ønsket endring i samfunn rundt oss. Sjøsiden er annerledes, og må håndteres annerledes. Her er det ikke bare et stort potensial for å redusere utslipp i Norge, og dermed nødvendig å gjøre tiltak. Men her er det også riktig, for vi står oppe i en ny industriell mulighet
som global leverandør til fremtidens skipsfart. Lange tradisjoner og internasjonal posisjon med komplett verdikjede av aktører, redere, verft og teknologileverandører. En enorm kompetanse i alle ledd og mennesker som villige til å gå den ekstra mila. Vi ser en jevn strøm av utviklingsprosjekter innen alle typer av fartøy, med utprøving av flere teknologier, som ren el, bio og hydrogen. Vi tar et kortreist eksempel. Dette ferja Munken, som forbinder Trondheim med Fosen. Og hør på den rekka av norske leverandører. Multimaritim Eda Fiskerstrand, bygget hos Mykle, de har designet båten. Den bygget hos Myklebust på Sunnmøre. Batterier er levert av Siemens fra den nye fabrikken her i Trondheim. Den ble åpnet i går. Det var ordentlig stas, for å si det sånn. Når alt på plass, vil 80% av sambandet være elektrifisert. Norge legger til rette med offensive anskaffelser. Og så langt har Enova bidratt til at 30 sånne fergesamband er elektrifisert. Innen 2022 vil 70 ferger være i drift, helt eller delvis elektrifisert. Her skjer det mer enn vi ventet, og raskere enn vi trodde. En revolusjon, kaller vi det. Fergeprodusentene driver utvikling fremover i maritim sektor generelt. Enova handler det her for det enkelte fergeprosjektet er interessant, men det er også et bilde på hvilke muligheter og hvilke vekst som kan skapes i det hele den maritime verdikjeden. Her er det mange initiativ, men vi ønsker oss allikevel flere. Og sammen skal vi flytte teknologifronten til glede for oss og til glede for verdenssamfunnet. Hvis, eller mer enn når, Norge lykkes å elektrifisere transport og industri, har vi fjernet viktige kilder til utslipp. Med riktig fokus og tilstrekkelig langsiktighet kan vi også gjøre det på en sånn måte at det opprettholder verdiskapning og velstand, og sikrer at lavutslippssamfunnet er et godt samfunn å leve i. Men, det er et men. Vi kan ikke lene oss tilbake på et energisystem som i dag er blant verdens vakreste, robust, fleksibelt og fornybart. Elektrifisering av store sektorer vil komme på toppen av et ukjent behov for ny, fornybar kraft og energi. I et lavutslippssamfunn, hvor en større andel av verdiskapningen må skje på land eller med tilknytning til land. Fremover blir det enda viktigere med tiltak som reduserer belastningen på energisystemet vårt og øker fleksibiliteten på etterspørselssiden. Viktige bidrag blir både å energieffektivisere og utnytte våre fornybare ressurser på en god måte. Vi har minimum tre oppgaver foran oss, hvor det også ligger muligheter, for resten av verden er også opptatt av det samme. Vi må kutte energibruken der den kuttes kan. Vi må fordele effekten der den fordeles kan. Og så må vi produsere ny energi der det er fornuftig. Alle sektorer har stort potensial for ytterligere effektivisering. Være seg lavtemperatur varme i industrien eller energibruken i bygg. Vi har jo tidligere og kanskje i overkant tydelig utfordret energibransjen i forhold til innovasjon og videre utvikling. For snart ett år siden gikk vi ut og inviterte en konkurranse i en storskala demonstrasjon av ulike teknologier. Ulike teknologier i kombinasjon og ulike forretningsmodeller. Det skulle utforske mulighetene i en ukjent fremtid. Det har vært en gledelig og
Jeg vil nesten si imponerende respons. Resultatlista blir offentliggjort senere i ettermiddag. Men i all hemmelighet vil jeg løfte frem en av vinnerne. Brattørkaja Mikronett, energipositivt fornybar samfunn, på lista over vinnere. Og rett borti gata her skal det etableres et samspill mellom energiproduksjon, energidistribusjon, bruk av energi til lands og bruk av energi til vanns. Og de skal utprøve mulighetene og utfordringene i et stort, men dog oversiktlig område. Det prosjektet her og de 7 andre vinnerne blir offentliggjort i vårt TV-studio utenfor salen her i lunsjpausen. Det som vi har snakket om tidligere på konferansen her, sannsynlig at Norge selv med betydelig og vellykket innsats på effektivisering av både energi og effekt, vil ha behov for mer fornybar energi inn i lavutslippssamfunnet. Enova skal bidra til at nye løsninger og ny teknologi for å øke produksjon av fornybar kraft og annen utnyttelse av fornybare ressurser utvikles og tas i bruk. I tillegg til at økt kraftproduksjon positivt for forsyningssikkerheten, kan det her være et enormt forretningspotensiale for den norske industrien. Et eksempel kan være teknologiprosjekter innen flytende havvind, hvor eksisterende kompetanse som Norge har bygget opp offshore, kan utnyttes til å utvikle løsninger verden trenger, og som også bidrar til inntekter for Norge. Reduserte utslipp i Norge viktig. En enorm industriell mulighet utenfor Norge også riktig. For det er jo sånn at Norge ikke kan ha ambisjonen å ta gull i alle olympiske øvelser. Selv ikke vinteråret har vært det. Har vi det? Når vi ikke nok ble mestvinnende nasjon i Sør-Korea, handler litt om at vi har noen gode og naturgitte fortrinn. Men minst like mye om at vi har rendyrket innsatsen og tatt sjansene på å få til akkurat nå der hvor innsatsen og hvor muligheten er størst. Det samme må vi gjøre i det langsiktige klimaarbeidet. Der vi som nasjon har noen fortrinn, bør vi med fordel gripe mulighetene, mens de fortsatt fortrinn. Vi snakker da om endringer som ikke bare nødvendige for Norge for å komme seg gjennom, men som riktige endringer for akkurat Norge å løse på. For vår verden, for våre egne klimamål, for Norges egen verdiskaping og for bunnlinja i den enkelte bedrift. Vi skal bli best til å gjøre industrien utslippsfri. Vi skal bli best til å gjøre transportsektoren utslippsfri. Og skal vi få til det, skal vi ha det beste, det mest robuste og det mest fleksible energisystemet. Sånne store satsinger, eller missions, er de olympiske øvelsene vi bør konkurrere i. Som noen av dere husker, så ble dere stilt de der spørsmålene da dere meldte dere på konferansen. Det er jo, må jeg få lov til å si, at det er jo betryggende å si at den som bruker tida si på klimakonferanser opplever at klimamål er viktig. Men jeg tror det overveldende flertallet også forteller noe annet. For mens noen spør seg om hvorfor Norge helt tatt skal prøve når resten av verden ikke tar det innover seg på samme måte, så mistenker jeg at mange i salen sier at jo, det her skal vi gjøre, for her ligger det mange gode forretningsmuligheter fremover. Og det vi ser er at dere i salen har også langt større tiltro til å nå mål enn resten av befolkningen. De overrasker meg ikke. Dere har ikke møtt opp i dag for at dere planlegger å sitte i ro. Dere jobber hver dag med konkrete bevis på at endringene er mulig. Dere tettere på. Dere ser hva som skjer. Og som disse to dagene skal vise,
at mange av dere griper de forretningsmulighetene som ligger i de nødvendige endringene. Vi i Enova har også troa, og det alene på grunn av dere. Den idérikdommen og den innsatsviljen som rører seg i de hundrevis av prosjektene og bedriftene vi samarbeider med i løpet av et år. Og det sammen med dere, sammen med spydspissen i norsk næringsliv, at vi skal vise resten av Norge, ikke bare at lavutslippssamfunnet oppnåelig, men hvordan Norge skal komme dit. Jeg skal rett og slett møte Greta Thunberg og fortelle om dere. Her har vi muligheten til å bygge noe nytt og fantastisk. Den muligheten skal vi ikke ødsle bort. Den muligheten skal vi gripe. For det ligger noen gullmedaljer å vente. Det klart at Norge kan gjøre en forskjell. Som teknologiutvikler. Som et forbilde for hvordan et moderne samfunn kan se ut. Sånn at den dagen resten av verden trår til, kan foregangslandet Norge være det beviset de trenger på at lavutslippssamfunnet mulig. Da åpner også markedet seg for de teknologiene og de løsningene som verden trenger, og som dere har brukt tida klokt på å utvikle. Det har jeg troa på. Takk for oppmerksomheten.